Hei sånn, hjertelig velkommen til Naturfag Rocker med PK. Og I dag så har jeg lyst til å lage en form for rakett. Og hvilken type rakett tenker du? Jo, en vannrakett. Men ikke hvilken som helst vannrakett, nemlig en flytende nitrogen vannrakett. Det gøy, vet du. Til det så tenkte jeg at, ok, vi må jo ha litt moro sammen med noen da. Så hvorfor ikke ringe til en kompis? Jo da, det gjorde jeg. Og hvem det som stiller opp? Jo, det selvfølgelig... Multiguru. Hallo. Hallo, nå jeg klar. Nå skal jeg se på noen raketter. Det fikk jeg beskjed om. Og det veldig, veldig enkelt å gjøre. Problemet for folk jo at man ikke har flytnitrogen hjemme, men det jo jeg I garasjen, så det ikke noe problem. Og da det veldig lett å lage vannraketter. Ja, tøft. Ja. Hvordan gjør man det? Jo, det skal jeg vise deg nå. Shit. Det ser ut som det koker. Det rart å se. Ja, det gjør det da. Det koker. Her har vi jo flytende nitrogen, og det har kokepunkt på minus 196 grader. Og når noe koker, så går det over til gassform, og gass tar stor plass. Men det ikke farlig, det ikke sånn at det gjør dritvondt. Å ta på? Ja. Nei. Kom hit da! Nei! Kom hit da! Nei! Du må gjøre det du! Å, herregud! Ja, det kult da, med røyk. Det kult med røykeffekter. Men det noe som heter Leidenfrost-effekten som gjør at dette her bare preller av, for det her så kaldt, og du så varm, så du lager litt gasslag rundt alt, og så preller det av. Ja. Her har jeg en flaske da med vann, og tettheten til flytende nitrogen lettere enn vann, og det betyr da at flyter det eller synker det? Det flyter. Ja. Det flyter opp på vannet. Så hvis man heller det her oppå, så kan du se at det øverste laget her flytende nitrogen, og så det her vann. Ja. Og når vi snur flaska opp ned, så vil flytende nitrogenet ligge her nede, og koke og utvide seg, og til slutt skyve vannet ut av tuten, og det blir da en vannrakett. Hva skjer hvis du tar på lokket nå? Da kan flaska sprenge. Nei, vi gjør ikke det nå. Det har jeg gjort før. Okay. Skal vi prøve? Ok, ja. Kjør på. Bare ha på litt til. Følg med nå. Jesus Christ! Det var tøft! Det det vi skal gjøre nå. Det dumt å ha spurt om jeg skal være med, for jeg veldig pysete. Det litt sør der, da. Ja, det blir litt sør. Yes. Det bra det vann, da. Ja, og nå skal du få lov til å prøve deg på å lage din egen vannrakett, da. Ja, jeg er spent. Ja. Det ser jo veldig gøy ut, da. Og det, ja, det flyr jo langt. Men det ikke alltid det så lett å få til. Det liksom litt med teknikk, hvordan man snur flasken og så videre. Men vi får se. Jeg kan holde I den, ikke sant? Ja, det ikke kaldt. Veldig sakte, så det Da den klar for take-off. Jesus Christ! Jesus Christ! Hva skjedde der da? Det smalt! Og nå bare slapper jeg flaska. Det sikkert det som hvis du snur, så bare slipper hun. Det smalt. Jeg gikk langt borti der. Langt over der. Der et sted. Over den der, det skiltet der. Jeg må bare løpe bort og se om jeg finner flaska. Ja, der den. Der fikk jeg endelig til en ordentlig vannrakett, ass. Ja, nå det min tur.
Sånn skal det gjøres. Det ser kult ut. Det heftige greier. Ja. Bare skulle jeg fått opp ned, og så legger det her seg der nede og utvider seg mye, og så blir det masse gass her nede. Et kjempetrykk som skyver vann utover, og så blir det en deilig, deilig vann. Der flyr den! 20 meter til værs, 30 meter til værs, jeg vet ikke. Det en deilig følelse dette her, altså. Hva tror du var jobbet jeg, altså? Der flyr den! Her får vi også se et eksempel på Newtons tredje lov. Kraft er lik motkraft. Altså dette vannet som er inne i flaska, eller som var inne i flaska, det skyves nedover, og det får raketten til å gå oppover. Altså en motsatt rett av kraft. Newtons tredje lov. Da lærte du det også. Ja, synes du? Det ble litt isoppi, jeg gitt. Ja. Nei, det var gøy det. Jeg fikk jo ikke til så mange ganger da, men en eller to var det jeg fikk til. Men det var gøy da. Ja. Da sier vi det sånn, naturfag rocker, vannraketter er lett å lage hvis du har litt flytende nitrogen i garasjen, sånn som i hvert fall jeg har, men det er fullt mulig å lage vannraketter på en helt annen måte. Det får jeg kanskje gjøre en annen video. Ja. Ha det!